Ja, Kjetil Knudsen, da var Elitserien 2022 I gang. Hvordan oppsummerer du første serierunde for deres del? Nei, vi møter jo et Rosenborg-lag som tent, godt forberedt, god kampplan. Så synes jeg vi startet kampen bra, men så blir det for store avstander på oss. Det går for sent. De får egentlig kampbildet som passer de bra. De får ligge lavt, men de får ligge kontra. De vinner mye andre baller og får involvert wingbackene og slått innlegg på oss. Så da vi litt I trøbbel til tider. Så synes jeg vi justerer det bra I pausen og overtar mye mer av spillet og kontrollerer mye mer kampen. Og snur kampen, og litt skuffende at ikke vi klarer å holde det trøkk og det momentum lenger, for da føler jeg at de henger litt I stroppene, så det var skuffende, men hva skal jeg si, positiv utvikling I løpet av kampen. Ja, for hvis jeg ikke blandet angrepene helt her, så mener jeg at det var gode muligheter for Glimt å ta 3-1 her. Gode sjanser på stillingen 2-1, I stedet så får de 2-2. Kjennes litt sånn typisk. Ja da, men igjen, hva kommer målet vår av? Det fordi at bekkene våre mye lavere, mye tettere på midtstopperne. Vi får kortere avstander, vi får oftere pådrag. Når vi får vendingsspill, så har vi dratt blokken deres. Så straffesituasjonen sånn, og 2-1-skåringen sånn. Og så skulle vi egentlig fortsatt, men det vi ikke håndterer godt nok egentlig hele kampen, det de bruker tid, de lager en blokk rundt duell på utspark, og så spiller de blindt ut en wingback som fusker litt. Og der er vi mye dårligere enn de I dag, og unødvendig at vi skal gi de sånne situasjoner, for det De får ikke kontrat på seg i andre omganger, for da får de lang vei og de begynner å bli sliten. Så hadde vi bare løst den fasen, så hadde det blitt sånn som du sa. Hva det som grunnen til at det blir sånn da? Nei, det jo for det at de bedre enn oss I den fasen og legger opp til et spill som har den delen av altså sånn nulltilstandsspill, utspark, spiller med liten risiko bakfra... Og det de rett og slett bedre enn oss på akkurat det. Vi har pratet mye om det tidligere, og vi visste at det ble sånn, men det rett og slett avstander å vinne krigen, og det var de bedre enn oss I forhold til den fasen. Ja, det ikke noe smålag som kommer på besøk I dag heller. Det Norges største klubb, og Rosenborg vil alltid være en medaljefavoritt, så ett poeng vel kanskje alltid greit da. Ja da, altså... Hvis du summerer opp kampen, så tror jeg folk kan si at det vel et ok resultat. Men det var jo en kamp som levde, og det var vel mye sjanser begge veier. Så det kunne kanskje blitt 4-4 her I dag også, jeg vet ikke om. Men det ble litt for åpent etter min smak. Jeg liker når det åpent mot motstandermålet, og lite åpent mot vårt mål. Det jo de kampene jeg liker best, men... Vi fikk ikke det helt til I dag. Nei, vi liker også de beste, og gleder oss til torsdag når Mourinho og Roma kommer på besøk igjen. Kan vi forvente oss at det blir åpent I den retningen I den kampen? Nei, men jeg tror vi kan lære veldig mye av denne kampen, for Roma, sånn måten de organiserer laget på defensivt, veldig likt det som vi møtte I dag. Så sånn sett fikk vi en fantastisk trening på det. Og så møter vi et lag I form med høy kvalitet på spillerne, så... Vi må oppnå en hakk skal vi være konkurransedyktige på torsdag. Og så Eliteserien I gang da, og det også deilig. Ja, det deilig, og det deilig at vi får kamper på løpende bånd. Det perfekt. Da snakkes vi på torsdag. Vi gjør det.